Hei, jeg heter Gunnhild Eklund. Jeg historiker, og i dag så skal jeg snakke om krise. Utgangspunktet mitt blir det såkalte Kristiania-krakket. Det var et krakk som rammet eiendoms- og aksjemarkedet i hovedstaden og Norge i 1899. Dette krakket fikk store økonomiske og menneskelige konsekvenser. Altså, jeg skal fortelle både om krakket og krisa, og om festen som ledet opp til det. Og så skal jeg gå inn på noe som interesserer meg spesielt, og det er hva folk gjør eller har gjort når du blir rammet av krise. Hvilke muligheter hadde folk før i tida til å håndtere kriser som oppstod i samfunnet rundt dem? Og jeg liker å vise bilder da, når jeg snakker, så jeg skal prøve å vise et slideshow her også. Så nå skal jeg gå over til delt skjerm. Sånn, jeg føler det gikk ganske bra. Jeg skal gi dere en smakebit fra et bokprosjekt som jeg holder på med. Så det her er litt work in progress. Den boka handler om middelklassen. Vi er jo mange som hører til det her mellomskiktet av folket, men det er ikke så lett å få tak på hva middelklassen egentlig er. Og jeg forsøker å utforske det ved å undersøke middelklassen historisk. Altså hvordan den vokste fram som del av de store samfunnsendringene som skjedde særlig fra midten av 1800-tallet med industrialisering og byvekst. Og jeg har valgt å studere dette her nedenfra ved å følge en familie som hørte til en del av middelklassen som vi vet ganske lite om, nemlig de små selvstendige næringsdrivende. Dette var de folka som flytta til byen og starta sin egen lille forretning heller enn å ta jobb på fabrikk. Jeg håper at den boka mi skal gi et litt sånn nytt blikk på den moderniseringsprosessen som Norge gikk gjennom. Da med ståsted i det vi må kalle den nedre delen av middelklassen. For den familien her, de opplevde ikke mye stabil vekst og velstand. De ble rammet av krise etter krise, og en av dem var da Kristiania-krakket. Og det krakket, det kom i kjølvannet av en spektakulær oppgang i eiendoms- og aksjemarkedet i Kristiania på 1890-tallet. Det var en skikkelig bonanza, og faren i den familien jeg skriver om, han kastet seg inn i dette. Og det skulle få store menneskelige og store, altså store konsekvenser både for han og for familien hans. Så boomen, ta litt om den først, altså. For det her er et bokomslag fra en roman som kom ut i 1903, fra jobbetiden. Og på tegningen her så ser dere folk som stimler sammen rundt et oppslått avisforside, der overskriften er millioner av tjene. Og dette her var stemningen i Kristiania på 1890-tallet. Her var det mange som ville være med og tjene raske penger. Og i starten så var denne oppgangen koblet til en helt nødvendig utbygging av boliger og næringsbygg i byen. For fra midten av 1800-tallet så kom det en strøm av folk flyttende til Kristiania. Den nye industrien trengte arbeidskraft, både produksjon og handel økte. Så i løpet av ca. 50 år, fra 1855 til 1900, så ble Kristianias befolkning mer enn femdoblet. Så fra 40 000 omtrent til 230 000 innbyggere. Og tilsvarende utvikling, det skjedde både i Europa og USA med framvekst av storbyer. Det vi kaller urbanisering. Innbyggerne, de trengte jo de nye innbyggerne, som måtte jo ha nye steder å bo og arbeide, så stadig flere områder i byen ble bygd ut. Og den utbyggingen fikk store ringvirkninger. Entreprenørene, de trengte jo byggematerialer,
Så teglsteinsfabrikker, blikkenslagerverksteder av alle slags virksomheter som drev og lagde bygningsartikler. De fikk seg et skikkelig oppsving. Det var stor etterspørsel etter alle typer fagarbeidere. Så både håndverkere og arbeidere og fabrikkeiere fikk mer penger mellom hendene. Og det gjorde også redere og trelasthandlere og andre eksportører, for det var gode tider i verdensøkonomien også. Og i tillegg så skjedde det en del endringer av handels- og pengepolitiske reguleringer, som gjorde at det ble lettere å tjene penger i Norge. Og på toppen av det hele så ble det opprettet mange nye banker i Kristiania, så det ble lettere å få tak i kapital. Så pengene fløt, og alt i alt så førte dette her til at den økonomiske oppgangen tok helt av. Og mange av de nye bygårdene som ble bygget, de ble organisert som aksjeselskaper. Så det var en nær sammenheng mellom eiendomsmarkedet og aksjemarkedet. Og omsetningen, den foregikk etter hvert i et helt forrykende tempo. Det kunne være sånn at du lånte penger om morgenen, så kjøpte du aksjer i en bygård på formiddagen, og så solgte du aksjen igjen på ettermiddagen, og betalte tilbake til lånet, og satt igjen med en pen gevinst. Og i den boka her, da, fra jobbetiden, så den gir en sånn karikert beskrivelse av dette her pengejaget. Her finner vi hovedpersoner som sakfører Sleip og den oppadstrebende byggmester Oppestad. Og de spekulerer jo vilt i dette med mer eller mindre tvilsomme metoder. Boka er satire, så den setter ting veldig på spissen, men den får tak i en del viktige mekanismer og kjennetegn ved oppgangen på 1890-tallet. Og en av dem, det var at det var en ny type forretningsfolk som deltok. Christian Krohg, han merket seg disse nykommerne da han kom tilbake til Kristiania i 1898 etter et opphold i Paris. I boka Kampen for tilværelsen så beskriver han hvordan Kristiania er helt forandret på bare et år. Husene er høyere, vogntrafikken og menneskemylderet er tettere, det er mange flere kvinnesmil å se. Men kanskje enda mer påfallende, det er at mange av byens kaféer i praksis er gjort om til forretningslokaler. Her ble det omsatt eiendommer og aksjer over en lav sko, og det var særlig ett utested som utmerket seg, og det var Café Royal på Jernbanetorget. Og her ser dere Royal, ligger i andre etasje i bygningen der. Og på 1890-tallet så ble denne kaféen fylt med forretningsfolk. Christian Krohg kalte Royal for den egentlige børs. Det var her, og ikke på den ordentlige børsen, at det virkelig skjedde. Og de som hang på Royal, det var ikke byens eliter. Her var det ingen gamle familienavn, ingen folk man hadde hørt om i Frimurelosjen eller Det Norske Selskap. Her var det en ny type menn som drev business. De var bønder og håndverkere, eller ganske nyetablerte, mindre velstående forretningsmenn. Og dette her var altså folk som ville opp og fram. Og på Royal så ble det drukket og inngått avtaler og omsatt verdipapirer i skjønn forening. Ikke helt ulikt jappetida i Oslo et knapt århundre senere. Vi har ikke noen bilder inne fra Royal, men det her er fra Engelbrekts kafé. Det lå der hvor Engelbrekt ligger i dag, litt nærmere børsen, hadde kanskje litt finere klientell. Det bildet her, det er fra ca. 1900. Og hvis det stemmer, så kan det kanskje forklare den sånn litt dystre stemningen det ser ut til å være rundt bordet her. For sommeren 1899 så var det slutt på festen. Da endte boomen i et kraftig krakk. Og den utløsende faktoren for Kristiania-krakket, det var konkursen til investoren Christian Christoffersen. Og han var en sånn anerkjent forretningsmann, han var en av landets største bedriftseiere,
Men han hadde, som så mange andre på denne tida, finansiert virksomheten sin med lån. Og det var ikke småpenger han skyldte. Ved konkursen så hadde Kristoffersen, han skal ha hatt en gjeld på 12 millioner kroner. Og jeg sjekket da, og det tilsvarte altså ca. 20% av utgiftene i statsbudsjettet på denne tida. Så når Kristoffersen ikke kunne betale regningene sine, så var det mange som ble rammet. Og det oppstod også rykter da, om at andre hadde betalingsproblemer, så kreditorene ble stresset og prøvde å få pengene sine tilbake. Og samtidig så solgte folk unna eiendommer og aksjer for harde livet da, i håp om å få gjort det før prisene falt. Og resultatet ble jo det motsatte. Verdiene stupte. Stadig flere fikk betalingsproblemer, og både banker og forretninger gikk over ende. Og krakket det førte til en bråbrems i økonomien. Importen av vin fra Frankrike den stupte, og utelivet det stoppet helt opp. Det gjorde all byggevirksomhet også, all, i privat regi i hvert fall. Etter flere tiår med utbygging så var det nå bare noen få prosjekter i offentlig regi som ble videreført. Og resultatet ble et skred av konkurser og lønnskutt og masseoppsigelser. Arbeidsledigheten i Kristiania skjøt i været, og mange begynte å flytte fra byen. Så for første gang på kanskje 100 år så sank befolkningen i Kristiania. Og byen gikk inn i en skikkelig krise. Og her så ser dere familien som jeg skriver om i boka jeg holder på med. Det her var Gina og Kristen Lyngås med 6 av de 10 barna de fikk. Og jeg må jo si da at opprinnelig så valgte jeg denne her familien, fordi Gina og Kristen er oldeforeldrene mine. Så det her startet som et slags familiehistorieprosjekt. Men ettersom jeg har jobbet med stoffet, så har det blitt, det har vist seg å være så faglig interessant at jeg helt glemmer at dette er slekta mi. Så denne historien står mer og mer på egne ben, mens jeg forsvinner ut her da. Men altså derfor det er denne familien jeg skriver om. Og Kristen Lyngås, han var en av disse nye forretningsmennene som opererte på Café Royal. Han og Gina, de flytta som så mange andre til Kristiania. De kom til byen i 1890. Da var de nygifte, og Gina var høygravid, så det her hadde det gått litt fort for seg. De kom fra bondefamilier. Begge to. Men Kristen, han hadde flyttet fra barndomshjemmet, fra gården han kom fra, allerede som 14-åring. Og da startet han på et langt liv som selger. Han begynte først å jobbe i butikk i Tønsberg. Senere ble han handelsbestyrer ved Mjøndalen Meieri, før han startet sin egen landhandel i Skotselv. Og etter han sted på veien her, så traff han Gina Horne. Hun var eldste datter på en av de største gårdene i Øvre Eiker, Horne Søndre gård, ikke så langt fra Drammen. Og hun kom fra en storbondeslekt og var del av en sammensveiset familie. Og de skulle senere bli en viktig støtte for familien Lyngås. Og i byen så skulle Gina og Kristen drive kolonialforretning. Av forskjellige grunner så gikk ikke det så bra. Kolonialen gikk konkurs. Og familien fikk skikkelig dårlig råd. Men etter en stund så begynte Kristen som megler. Han startet som varemegler, særlig opptatt av kaffebønner. For kaffe var blitt en veldig populær drikk i alle lag av folket. Men etter hvert da, så gikk han over i tidas mest lukrative produkter i meglerbransjen, altså eiendom og aksjer. Og Kristen kom litt tilfeldig inn i aksjemarkedet via en bekjent som inviterte ham med på en handel. Det gjaldt en bygård i Fuktsgate. Og senere så fortalte Kristen at han tjente 12 000 kroner på denne handelen. Og for å sammenligne så var lønna til en tjenestejente på denne tida cirka, altså under 300 kroner i året. 300 kroner altså, i året.
Og en statssekretær som var en toppjobb i det offentlige hadde en årslønn på 5400 kroner. Så altså under halvparten av det Kristen tjente på denne ene handelen. Så det var såpass hett dette markedet var. Og noen uker senere, inspireret av denne første gevinst som Kristen skrev senere, så gjorde han en ny handel og satte igjen med en fortjeneste på 2000 kroner. Og da var det jo gjort. Han kastet seg inn i aksjespekulasjon for harde livet, og i de neste årene så tjente han, ifølge han selv, penger uavlatelig. Da Christiania-krakket rammet, så bodde Gina og Kristen med fem barn i en romslig leilighet i Schweigaardsgate. Og rett før krakket så hadde det sett lyst ut. Riktignok så ikke Gina og barna så mye til de pengene som Kristen tjente, for de rant rett ut igjen på, både på nye investeringer og på fyll og svir med forretningsforbindelsene. Men likevel så var det første gangen familien hadde et trygt sted å bo. For det var nemlig Kristen selv som eide bygården de bodde i. Og så kom krakket, og da viste det seg at Kristen hadde kjøpt gården omtrent da prisene var på topp. Han hadde også lånt såpass mye at han ikke hadde sjans til å betale tilbake da markedet kollapsa. Og dermed så måtte han selge bygården med tap. Stort tap. Og det fotografiet her, det tatt i cirka 1901. Det var altså et drøyt år etter krakket, og her har de stilt seg opp da, i sin fineste stas. Og bildet gir jo inntrykk av en familie som har orden på sakene, men realiteten var også en annen. Da det bildet her ble tatt, så sto familien nærmest uten inntekt. De var i ferd med å miste leiligheten de bodde i. Og i tillegg så var Gina gravid igjen med enda et barn. Så hva gjorde de i denne situasjonen? Hvilke muligheter hadde de? I første omgang så søkte de hjelp hos Ginas familie. Storfamilien hennes fra den gården ute på landet hadde allerede hjulpet dem med penger da den kolonialen gikk konkurs og de fikk skikkelig dårlig råd. Og nå trådde de til igjen med litt støtte, men snart så fikk storfamilien problemer selv. Ginas eldste bror, som hadde tatt over familiegården, han ble syk. Og snart så måtte slektsgården selges ut av familien. Og den kilden da, til hjelp, den forsvant. Ginas foreldre og den andre broren hadde flyttet til Christiania, der broren drev kolonial. Og dem hadde Gina fremdeles som støtte. Men i de skikkelig dårlige tidene etter krakket, så var det begrenset hva de kunne gjøre. De hadde nok med å klare seg selv. Og dermed så ble økonomien i Lyngås-familien stadig mer presset. Og i den situasjonen her, så prøvde ikke Kristen å få seg andre typer jobber. Han ville være megler, og for å klare seg så begynte han å ty til ulovlige metoder. Det finnes to bevarte fotografier av Kristen Lyngås. Det ene er det familieportrettet som dere så, og dette her er det andre. Dette er et bilde fra Christiania av Politikammers forbryteralbum. Det er tatt rundt 1906. Og da hadde Kristen Lyngås allerede vært arrestert flere ganger for ulike typer småsvindel. Og disse lovbruddene de var viklet inn i meglerforretningene. Han kunne for eksempel få et verdipapir i oppdrag å selge et verdipapir. Men i stedet for å gjøre det, så tok han opp et lån til seg selv og med pant da, i det verdipapiret. Og dermed så skaffet han seg penger på kort sikt, og planen var jo sikkert å betale tilbake lånet og gi pengene han, selgeren av verdipapiret, de pengene han skulle ha. Men i flere tilfeller da, så klarte han ikke å gjøre det. Og da ble han anmeldt og arrestert og dømt til vann og brød. Bokstavlig talt, faktisk.
Og fengselsdommene, de gjorde det jo ikke lettere å drive forretning. Men for Gina og barna så var det enda mer krise når Kristen satt i fengsel. Da sto de helt uten inntekt. Gina hadde ikke jobb utenfor hjemmet. Hun fødte barn og tok seg av den stadig større ungeflokken. Og det kan hende at hun prøvde å få seg jobb på det tidspunktet her, men i tida etter krakket så var jo det nesten umulig. Og dermed så måtte familien ta et nytt steg og oppsøke fattigvesenet. Og fattigvesenet, det var jo datidens NAV, men den gangen så var det offentlige velferdssystemet fremdeles lite utbygd. Det var strenge krav for å få fattighjelp, og det var ganske lite støtte å få. Og det å motta fattighjelp, det hadde også store konsekvenser. Hvis du fikk penger fra det offentlige, så mistet du stemmeretten. Det gjaldt helt frem til 1919. Og i tillegg så kom jo skammen da, ved å be om fattighjelp. Så dette her var noe folk bare gjorde når de bare absolutt måtte. Og jeg lette gjennom protokollene og arkivene til fattigvesenet på jakt etter familien Lyngås. Og i februar 1906 så fant jeg dem. Da er det registrert at Kristen Lyngås mottok et beløp. Vi vet ikke hvor mye eller hva pengene gikk til. Men med dette her så ble familien en del av fattigdomsstatistikken. Og jeg lette i de arkivene her da, så kom jeg over en annen ordning i fattigvesenet som jeg aldri hadde hørt om før. Og det var kontoret for utsatte. Og da jeg fant det, så tenkte jeg at jeg tenkte på utsatt i betydningen sårbar da. Så her ville jeg finne samfunnets aller mest sårbare. Og på sett og vis så stemte det, men i samtida så mente de ordet utsatt mer bokstavelig. Det kontoret her, det administrerte barn som skulle tas fra familiene sine og settes bort til fremmede. Og det her, det er et brev jeg fant i arkivet etter kontoret for utsatte. Det er fra en jente som ble tatt, måtte dra fra familien sin og ble satt bort til en pleiefamilie. Og når det skjedde, så kunne hun ikke bare dra derfra eller reise som hun ville. Så det her er et brev hvor hun skriver til kontoret for utsatte og ber pent om å få besøke familien sin, den egentlige familien sin. Jeg må nesten lese dette her. Jeg skriver i hast noen linjer til leder for å spørre om jeg kan få lov til å reise hjem til mamma i pinsehelgen. Og hun skal møte meg på Grefsen stasjon, for jeg vil så gjerne se mine kjære søsken igjen. Jeg kan ikke bli borte mer enn 2 dager, for jeg har ikke lenger fri av skolen. Kjære dere, kan jeg få lov til å reise? Skriv straks tilbake. Og på baksiden av brevet så finner vi resultatet, der noterte kontoret for utsatte ganske kort. Ja, men det blir vel for sent i pinsen nå, burde vært skrevet før. Det, jeg vet ikke hvordan det gikk da, med denne historien her, men det er jo til å grine. Og arkivet etter kontoret for utsatte, det er fullt av sånne eksempler på barn som lengter hjem. Og dette her var en stor virksomhet. Kontoret satte bort mellom 1000 og 1700 Kristiania-barn hvert eneste år mellom 1890 og 1910. Og barna var enten foreldreløse, eller så kunne ikke familiene deres, biologiske foreldrene, klarte ikke å ta seg av dem. Og det var vanligvis ikke vold eller omsorgssvikt som lå bak, sånn som det ofte kan gjøre i dagens fosterhjemsordninger. I stedet så var årsaken som regel fattigdom. Så foreldrene ga fra seg barna sine, for de hadde rett og slett ikke råd til å ta vare på dem. Og de pleiefamiliene som tok til seg barn, de fikk penger i kompensasjon fra fattigvesenet. Og dermed så hendte det ikke sjelden at barna ble rett og slett auksjonert bort. Da gikk barna altså til den pleiefamilien som bød lavest. Og sånn sparte det offentlige penger da. Og med dagens øyne så er jo dette her en helt utrolig brutal ordning. Og det var jo brutalt den gangen også. Men samtidig så var det her en redningsplanke for de aller fattigste familiene.
Og de fleste barna som kom, som ble satt bort via kontoret for utsatte, de kom fra arbeiderfamilier. Og det gjaldt fattighjelpen generelt. 9 av 10 av de som fikk fattighjelp, de kom fra arbeiderklassen. Men det betyr ikke at 9 av 10 fattige var arbeidere. Altså, vi kan ikke sette likhetstegn mellom de som fikk fattighjelp og de som var fattige. Historien om familien Lyngås viser at det kunne være stor fattigdom også i den nedre delen av middelklassen. Men i motsetning til arbeiderne så hadde de antagelig flere muligheter til andre løsninger da, enn til å gå til det offentlige. Arbeiderne de kom oftere fra fattige kår selv og hadde antagelig færre muligheter til å søke hjelp på storfamilien eller andre i omgangskretsen. Det var i hvert fall sånn med familien Lyngås. Ingen av barna i Lyngås-familien hadde kontakt med kontoret for utsatte. Og det finnes heller ikke flere spor etter familien enn det ene i fattigvesenets arkiver. Men det betyr ikke at krisa var over. Sommeren 1906 så ble Kristen Lyngås dømt til 4 måneders fengsel. Det var for det samme type sånn hvitsnippaktige småsvindel som han hadde drivet med før. Og da hadde han fått mye kortere dommer, men nå var det blitt såpass mange av dem at han fikk en lengre straff. Og 4 måneder uten inntekt, det var det Gina og barna sto overfor. Og denne gangen så kom løsningen fra en annen del av storfamilien til Gina. Det var lillesøsteren hennes, Hulda, som tilbød seg å hjelpe. Og Hulda hadde utvandret til Amerika noen år tidligere, og nå foreslo hun at det eldste datteren i familien Lyngås, Dagny, skulle komme og flytte til henne i Amerika. Så en junidag i 1906 så gikk Dagny Lyngås ombord i dette skipet, SS United States. Da var Dagny 11 år gammel. Hun skulle egentlig begynt på Valgatens skole i 5. klasse den høsten, men i stedet så ble hun sendt til Amerika uten familien sin. Og dermed så ble Dagny en av de ca. 800 000 nordmennene som utvandret til Amerika og Kanada før 1920. Mot dette folketallet så var det bare Irland som hadde flere utvandrere. Men forskjellen på Dagny og mange andre utvandrere var at hun dro ikke frivillig. Hun ble sendt. Men SS United States, det var en av de flotteste amerikabåtene. Den ble drevet av Skandinavisk Amerikalinje. Og det var det eneste selskapet som hadde direkte rute mellom Norge og Amerika. Altså før den norske Amerikalinje åpnet i 1913. Og det var tante Hulda som sørget for at Dagny kunne reise så fint. Det var hun som betalte billetten. Og i Nasjonalbibliotekets samlinger så har jeg funnet brosjyrer og reklamemateriell fra Skandinavisk Amerikalinje. Og der står det om fasilitetene ombord på denne båten. Alle lugarer hadde håndvask og speil, innlagt strøm, elektrisitet. Og de ble oppvarmet om vinteren. Det var røkesalonger og spillehaller og spisesaler med hvite duker. Og selv på 3. klasse så fikk passasjerene servert det rederiet selv kalte en god norsk borgerlig families spiseseddel. Her var det 3-retters middag hver dag, og på menyen så sto det blant annet oksestek med pepperrotsaus og kalvebryst i karri med ris. Men selv om skipet var fint og maten sikkert var god, så hvordan kunne en 11-åring reise alene til Amerika? En 11-åring er fremdeles et lite barn. Og det var ingen tvil om at dette her var, det var helt forferdelig for Dagny å bli sendt av gårde. I et brev mange år senere så fortalte hun at da skipet her dro fra Norge, så trodde hun at det var for bestandig. Hun trodde altså, hun skulle kanskje aldri se familien og vennene sine i Kristiania igjen. Så det her må jo ha vært helt grusomt.
Men selve reisen, den var nok ikke så strabasiøs da, som jeg først trodde. For det på Skandinavien Amerika, eller skandinavisk Amerika-linje, så hadde de egne ansatte, såkalte matrons, ombord, som tok seg av barn og også kvinner som reiste uten følge. Så det kan ikke ha vært helt uvanlig at barn dro alene. Og det viste seg også at Dagnys familie hadde sørget for at hun fikk reisefølge. Båten stoppet i Kristiansand, og da kom det på en datter i en nabofamilie de hadde hatt tidligere. Og hun skulle til Chicago, og det var der tante Hulda ventet på Dagny. Så dermed så var jo ikke Dagny helt alene på reisen, selv om hun ble sendt alene fra familien sin. Og etter 10 dager da, så kom de hit. Det her er immigrasjonsstasjonen på Ellis Island ved New York. Den åpna i 1892, og det her var et skikkelig profesjonelt apparat for å ta seg av strømmen av immigranter. Det kunne komme opp til 7000 innvandrere til Ellis Island hver eneste dag. Og det første de måtte gjøre, det var å registrere seg her i denne hallen her. Og her ser dere at køene er organisert med gjerder. Sånn zigzag, sånn som det er på flyplasser i dag. Men i tillegg så var det da benker langs gjerdene, så det var tydeligvis en del ventetid. Så her kunne Dagny og de andre, de satt i kø da, og ventet på å komme frem til skranken for å registrere seg og ønske å komme inn i Amerika. Og i alt så kom det 22 millioner immigranter over via Ellis Island før anlegget ble stengt i 1954. Og av disse så var 3,4 millioner var barn. Og vi vet ikke hvor mange av dem som reiste alene, sånn som, eller uten familien sin, da, som Dagny. Men vi vet at på Ellis Island så var det egne lekeplasser. Og det var også ansatt sånn mellom 10 og 15 kvinner som hadde eneste oppgave å ta seg av barn som måtte, på forskjellige grunner måtte vente på øya før de kunne slippe inn. Og vi vet også at foreldreløse og forlatte barn var et stort problem i New York. Allerede i 1850, da bodde det ca. 500 000 mennesker i New York, så var det mellom 10 og 30 000 foreldreløse barn som enten bodde på et av de overfylte barnehjemmene eller på gata i New York. Og det her var et stort og økende problem som de var nødt til å ta tak i. Og en av løsningene, det ble å organisere såkalte orphan trains. Og her ser dere et sånt tog med foreldreløse barn. Her ble barna lastet ombord og sendt innover kontinentet. Og langs toglinja, så i alle tettsteder og byer, så ble det arrangert auksjoner. Da ble barna vist frem, og så var det pleiefamilier som bød på dem. Så dette var et system som lignet på kontoret for utsatte i Kristiania, for at dette var i privat regi av private veldedighetsorganisasjoner, og så var det større målestokk. Det var jo ca. 200 000 barn som ble auksjonert bort via disse orphan trains. Og sammenlignet med de barna vi ser her, så var jo Dagny heldig. Hun hadde tante Hulda som ventet i Chicago, og vel fremme så begynte Dagny på amerikansk skole, og alt lå til rette for at hun skulle slå røtter her. Men sånn ble det ikke. Til alles overraskelse så ble Dagny Lyngås i stedet en av de norske utvandrerne som ventet hjem. For hjemme i Norge så gikk ting bedre, konjunkturene snudde, og da Kristen kom ut av fengsel så fikk han sving på megleforretningen igjen. Han fikk seg en kompanjong, og sammen så fikk de flere større oppdrag. Og med en gang økonomien i familien Lyngås ble bedre, så var det første de gjorde, det var å hente Dagny hjem fra Amerika. Og dermed så var familien Lyngås samlet igjen. Og jeg skal stoppe fortellingen her.
I boka så skriver jeg jo videre, og jeg kan jo røpe da, at familien fikk noen ganske gode år etter dette, i en villa på den nye forstaden Nordstrand. Og så ble de jo rammet av nye kriser. Familien ble splittet, og da var det en del av dem som klarte seg bra. De startet nye små forretninger, en kafé, en frukt og tobakk, andre små bedrifter. Og så var det andre i familien som det gikk skikkelig dårlig med. De ramlet helt utenfor med fyll og vold og til slutt et drap. Men det er altså en annen historie som dere får få når denne boka blir ferdig. Så da skal jeg prøve å runde litt. Altså, når krisa rammer, hvilke muligheter hadde folk og har folk? Migrasjon var jo det å utvandre. Det ble en viktig løsning. Dagny kom jo tilbake, men i familien Lyngås så var det tre av barna som emigrerte til Amerika og Kanada og skapte seg nye liv der. Og den løsningen, den døra der, er jo ikke der lenger. Fattige mennesker i dag, de kan ikke flytte for å få seg, for å få bedre økonomi, for å få et bedre liv av økonomiske grunner. Den porten har vi rike stengt igjen. Så er det storfamilien. Den ble veldig viktig for familien Lyngås. Og det her er jo en type individuelt sikkerhetsnett da, som mange har i dag også. Altså foreldre hjelper unga sine hvis de får problemer. Men det er det jo bare de foreldrene som har noe fra før som kan. Så dette her er en innebygd skjevdeling i å stole på den type individuelle nettverk. De som har fra før, de hjelper sine, mens de som ikke har, de faller lettere igjennom. Og det var jo derfor den offentlige velferdsstaten ble bygd opp, og den har jo utvidet seg veldig siden den historien vi hørte nå. Og disse kollektive velferdsgodene, altså er det noe jeg sitter igjen med etter å ha jobbet med det stoffet her, så er det at vi må ta vare på velferdsstaten. Det er ikke så lenge, den er ikke så gammel som vi har lett for å tro. Altså det er ikke så lenge siden folk da måtte auksjonere bort ungene sine når de fikk dårlig råd. Det her, altså farmora mi vokste opp i denne familien dere har hørt om nå. Det er ikke så lenge siden. Og samtidig så merker vi jo i dag da, at disse kollektive, altså velferdsstatene, er også skjør. Nå er det koronatider, og vi kjenner på en helt annen måte enn vi kanskje noen gang har gjort, at det er grenser for altså, hvor mye tåler velferdsstaten, hvor mye kan vi få, hvor lenge kan det vare, disse krisetiltakene. Så jeg tenker jo at det viktigste nå, det blir jo å, noe av det viktigste i hvert fall, det blir å finne den der balansen for å ikke sprenge grensene for velferdsstaten, men samtidig ikke bygge ned disse kollektive ordningene. Og der bikket jeg vel egentlig over i politikk, så da er vel det et tegn på at det er på tide at jeg gir meg. Jeg får bare takke for følge til dere som har hørt på.